alle her da. Har vi det gøy? Går det fint nå? Ja. Vi er veldig fornøyd med jobben som er gjort i dag. Og vi har 5-årsjubileum på Julegaten, som opprinnelig var Safari sitt forslag. Ja. Og han mente vi skulle ha lys i det som henger i taket, da ser vi tydelig nå at da må vi. Så nå når de er inne i budsjettet, noen få kroner til lys på denne juledekorasjonen var kjempe. Det ser helt stram godt. Er du klar, Fredrik? Ja, oppstarten, var det 5 år siden, Jenny? Ja. Ja, jeg husker ikke helt at det er så lenge siden, altså. Men i hvert fall så er det et veldig fint initiativ, da. Så dere har vært veldig flinke i år og pyntet så fint og fått helt eventyrlig flott. Så jeg sa i sted at nå kommer jul litt ekstra tidlig i år, da. Vi er kanskje først ute, vil jeg tro. Boas delikatesser. Er det noen som vil ha kaffe? Skal vi ta inn det? Har du briller?